Jeg heter Øystein Dale, leder en avdeling i KA som jobber med blant annet kirkeordning og kirkelig lovverk og tilhørende herligheter. Jeg har jobbet i KA i nå akkurat 20 år og har vært interessert meg for kirkeordning og synes dette er interessant. Litt om KA. Vi er jo en medlemsorganisasjon som nå har alle de kirkelige fellesråd som medlem. Og for 2 år siden så fikk vi også den nye kirkelige enheten, Den norske kirke, rettssubjektet som medlem. Så nå kan vi si at vi er en samlende arbeidsgiverorganisasjon. Så har vi også ønske om å være samlende i form av hva vi jobber for og mener. Samtidig så vet vi at det er ulike oppfatninger og perspektiv og ståsted blant våre medlemmer. Og da må vi prøve å ha noe å navigere ut ifra når vi skal engasjere oss. Og da er det greit å gå til KAs formål. Vi skal jobbe for at medlemmene får gode arbeidsbetingelser og utviklingsmuligheter, for at de kan oppfylle sine kirkelige og samfunnsmessige oppgaver og skape gode ordnede forhold mellom medlemmene og deres medarbeidere tilsatte. Mener du skal prøve det nå? Ja, jeg synes du skal prøve. Ja, så KA prøver å nærme seg høringer og andre saker ut ifra vår strategiplan, som blant annet som ble vedtatt i vår, da vi hadde landsråd, hvor hele medlemsmassen, eller representanter for medlemsmassen, var samlet. En av oppgavene til KA er å både selv delta i høringer, og vi prøver å oppfordre våre medlemmer til å være med på høringer. Det er en viss høringstretthet i Norske Kirke. Samtidig vil jeg si at høringer er et veldig viktig sted for å si fra, for å være engasjert, for å sette seg inn i aktuelle saker. Så jeg vil sterkt oppfordre til å delta i denne høringen. Og derfor er jeg veldig godt fornøyd med å få til dette her arrangementet i Bergen. I flere bispedømmer så er det nå ingen arrangementer knyttet til denne høringen, ingen seminarer, konferanser, noe som helst. Og det å komme hit og møte så mange engasjerte folk, det synes jeg er helt storartet. Når KA fikk denne høringen i begynnelsen på september, så har vi det første budskapet vårt. Det er full støtte til kirkens hovedgrep i denne høringen. Det som lå som et utkast i vår var på 270 sider. Det dere nå har fått er på 27 sider. Det er både langt mindre tekst, det er færre endringsforslag, og færre kan det store vanskelige saker. Det gjør saken mye enklere å håndtere, å sette seg inn i og delta i. Den korte reforma er i seg selv et veldig positivt trekk. Og så er vi også veldig glad for at mange kompliserte, omstridte og krevende saker har blitt tatt ut av høringen denne omgangen. Blant annet det forslaget som lå inne om lokal enhetlig ledelse. Man skal vite at det var ikke bare enkelt for Kirkerådet å ta ut disse sakene, fordi at det er bestillinger de har fått fra kirkemøtet. Men da fant Kirkerådet ut at det er mest klokt nå å la disse ligge. Da får vi nå i 2019 fokus på det som skjer i forhold til tros- og livssynssamfunnsloven, som etter planen skal legges frem i vinter. Den omhandler Norske Kirkes forhold til stat, Norske Kirkes forhold til sin finansiering, Norske Kirkes forhold til andre trossamfunn. Det er så viktig og avgjørende spørsmål at da er mange av de mer interne sakene om hvordan vi skal organisere og lede Norske Kirke, men fordel kan vente litt, bli utredet bedre og jobbes ordentlig med når noe av disse viktige stabbestenene på rammene for virksomheten for øvrig forhåpentligvis blir fastlagt i løpet av neste år.
Så sånn sett så er det tommel opp og full støtte til kirkerådets hovedgrep, hovedforslag, hovedinnretning på denne saken. Vi trenger en kirkeordning i et form av et regelverk som skal være der når dagens kirkelov går ut. Det er klokt at den endringen som nå foreslås er relativt begrenset. Det sikrer kontinuitet, og så må det samtidig jobbes ordentlig med framtidig en varig ordning. Det kommer vi litt tilbake til. Men når det da kommer til disse forslagene som nå da ligger der, så etter at vi har sagt tommel opp og full støtte til hovedgrepet, da er det tid for å jobbe med det som faktisk er foreslått, som vi må jobbe, skal si, se kritisk på, kritisk forstått som, og se hva de inneholder, og vurdere om det kan gjøres på en annerledes eller bedre måte. Og da vil jeg dele innlegget mitt i to. Det ene er det kapittel 1. Det er det viktig å ha et eget fokus på, både fordi at det er nytt, og fordi at det er spesielle bestemmelser som skal legge premisser for alt det annet. Og de krever spesielle endringsregler. Derfor er det særlig grunn til å ha et fokus på kapittel 1. Og så har vi også noen forslag til forbedringer, justeringer av de endringsforslagene som ligger i de andre bestemmelsene. Det er krevende jobb det her for kirkerådet og kirkemøtet, som også sprer seg i og for seg for oss som skal avgi høringsuttalelse. Dette regelverket som denne kirkeordningen omhandler, bygger på at det er en tros- og livssynssamfunnslov. Så den på en måte henter sitt mandat derifra, og den er enda ikke vedtatt. Vi er enda ikke klar en gang over hva statsråden vil foreslå. Og veldig mye av det som ligger i dette forslaget forutsetter at tros- og livssynssamfunnsloven blir i hovedsak sånn som kirkemøtet vedtok på sitt møte i april i år. Det vet vi ikke sikkert. Vi går an å håpe at regjering og storting går i den retning. Men hvis Stortinget begynner å tukle dette til, så har vi en litt vanskelig situasjon. For eksempel hvis de plutselig finner ut at nei, nå går vi for full statlig finansiering av den norske kirke og vekk med kommuner, da begynner denne forslaget som nå ligger her å miste noe av en viktig premiss. Og vi vet enda ikke hva som blir lovfestet og hva som ligger i kirkeordningen. Men vi har vel grunn til å tro, og kirkerådet har grunn til å tro, at noen hovedpilarer vil stå, sånn som blant annet fortsatt delt finansiering, og da går det an å bygge videre på det. Vi kan ikke vente med det her, i den forstand at kirkeloven forsvinner om et år, hvis alt går etter plan, og da må det være noe der i stedet. Så derfor så må man vedta noe nå. KA er grunnleggende positiv til at det som nå foreslås er en videreføring av oppgavefordeling mellom menighetsråd og fellesråd. Men jeg har bare behov for å minne om en, jeg kan gjerne kalle det en kjepphest fra KA. Vi er bekymret for at det forslaget som nå ligger til tros- og livssynssamfunnslov ikke er godt for å gi et rettslig grunnlag for et fellesorgan for sånne. Dette er en rettslig problemstilling, men vi er nødt til å minne om det, for vi er bekymret for at sånn forslaget var fra regjeringen i fjor, så frykter vi at det er et for tynt grunnlag for de kirkelige fellesråd å være en ansvarlig arbeidsgiver og forvalte bygg og være gravplassmyndighet. Men det er det da storting og regjering som kommer til å ta stilling til, og der kommer vi til å fremme det synspunktet sånn som vi har gjort før. Da går vi over til kapittel 1, kirkens grunnlag. Den er helt ny.
nesten alle bestemmelser er ny, og det er noe nytt at vi har en sånn type grunnlov i hermetegn for den norske kirke. Det er noe KA støtter. Det er positivt med sånne grunnleggende bestemmelser. Og så har disse bestemmelsene vært til behandling mellom bispemøte og kirkemøte og kirkerådet nå en 3 års tid. Og vi synes det er på tide og veldig bra at nå skal menighetsråd og fellesråd få være med og diskutere det her. Vi mener det er viktig at dette er formuleringer som vanlige kirkefolk forstår, vanlige kirkefolk kan identifisere seg med, og på en måte skjønne at dette er våre bestemmelser i den norske kirke, og at det gis godt grunnlag for å mene noe om det, og bli anerkjent at dette skal hele kirka være med og få et eierforhold til. Og derfor så vil jeg legge vesentlig vekt på det her, på det som står i kapittel 1. Det er viktige bestemmelser, fordi at det skal kreves 2/3 flertall for å endre bestemmelser. De skal være normative for andre bestemmelser. Så hvis man har kreative forslag på å lage ordninger som noen mener er strid med kapittel 1, så faller de før man har fått komme i gang og behandle dem. Så derfor så er dette viktige bestemmelser på flere måter, og de vil på en måte da ligge øverst som en premiss for alt annet som er på dette kirkelige området. Og da har vi jobbet litt med hva bør en sånn kirkens grunnlag omfatte. Vi mener at du bør være tydelig, du bør være prinsipiell om det som er noe viktig og noe grunnleggende, og så bør den ikke være for omfattende og for detaljert. Da må man heller skyve sine anliggende inn i de vanlige bestemmelsene. Og det er opplagt at disse bestemmelsene bør si noe om kirkens læregrunnlag. Den er Kristian den 5. lov om kirkens bekjennelse. Det er så vidt jeg vet Norges eldste lov, som har virket lengst, og det er naturlig at den forsvinner ut av Stortingets arena og går over til å bli noe kirken eier selv, og det hører typisk hjemme i en sånn type grunnlovsbestemmelse. Å endre på kirkens bekjennelse gjennom simpelt flertall på benkeforslag, det er ikke tillitvekkende, for å si det på den måten. Så det er på en måte noe litt selvsagt at det skal være der. Så bør det sies noe ordentlig om kirkas grunnleggende oppdrag, og noe som på en måte er identifiserende, eller som er viktig å beskrive hva kirka er, og hva den skal holde på med. Så synes vi at det bør sies noe om noen vesentlige ting, om at den er demokratisk organisert. Så i tillegg til det som står der, så har vi et forslag om at den også skal uttrykke noen grunnleggende verdier for det kirka står for, og der har vi da løftet fram 3 ord. Jeg kommer litt tilbake til de. Og når vi da har sett på disse kapittel 1, så synes vi det er mye som er bra der, og så er det noe som vi lurer på, og så har vi prøvd å sette på helheten, og der vi da velger å være litt spørrende, kritisk, komme med et tydelig innspill, er at vi synes at det kirkelige demokrati er såpass vesentlig og grunnleggende en del av norske kirke, men vi synes ikke det kommer tydelig nok fram i disse bestemmelsene. Grunnlaget for at vi har en demokratisk styringsstruktur i den norske kirke, det er jo sammensatt. Men dette ble grundig behandlet i forbindelse med utvikling av en mer tydelig kirkelig selvstendighet 70-80-tallet. Og da hadde vi flere runder vært lagt vesentlig vekt på den lutherske tanken om det allmenne prestedømmet og alle døptes medansvar for kirkestyret som noe vesentlig ved en luthersk kirkeforståelse. Allmenne prestedømmet handler jo utgangspunktet om
at vi alle kan stå i et forhold til Gud uten å ha at det må ha noen mellommenn. Vi er selv direkte ansvarlige overfor Gud, og vårt forhold til Gud er noe som den enkelte blir utfordret til, og hvor vi ikke er avhengig av et presteskap for vår frelse. Det er en sånn grunnleggende luthersk tankegang, men den handler om en type anerkjennelse av menneskets verdighet og menneskets ansvarlighet overfor Gud, og men også da ansvarlighet overfor det å ta Guds kall på alvor, både i kirke og samfunnet for øvrig. Vi kalles til å ta dette ansvaret, og vi kalles til å ta ansvaret for den kirka vi er en del av. Og det er sånn sett blitt en tydeliggjort at det kirkelige demokrati er ikke noe vi har blitt påført utenfra, men det finnes en type teologisk legitimitet i kirkas tradisjon for å si at dette er noe vi selv ønsker og noe vi er stolt over. Og utviklingen i Norske Kirke de siste 20-30 år har dette vært en grunnleggende bærebjelke, at styringsansvaret for kirka springer ut av de valgte kirkelige rådsorganene. Og da kirka ble selvstendig fra staten gjennom endring av grunnloven og etterpå de reformene som gjennomført, så var det fra statens side en demokratireform som var en slags forutsetning for fristillingen av Norske Kirke. Det var en forutsetning Norske Kirke ikke hadde innvendinger til, men med stolthet kunne si ja, det står vi inne for. Det er noe vi ikke blir påført utenfra, men noe som er en del av vår måte å tenke om kirkefolk. Hva står det da i kapittel 1 om demokrati? Jo, det står omtalt en gang, og det er i paragraf 6 om kirkeordning. Der står det: styring og ledelse av den norske kirke bygger på demokratiske prinsipper. Og det synes vi er positivt, men vi synes rett og slett det er litt tynt og litt lite. Og hovedinntrykket vårt er at både denne bestemmelsen og helheten i de andre forslagene til sammen kan oppfattes på en måte som kan svekke grunnlaget for anerkjennelsen av demokratiet som en rett kirkelig styringsform. Hva er det vi da tenker på? Det ene er kirkedemokratiet blir lite omtalt i kapittel 1. I paragraf 5 om tjenestefellesskap og de vigslede tjenester og hvem som har ansvar for oppdraget i Norske Kirke, så er ikke rådsorganet nevnt. Det er i liten grad eller omtalt med en slags forbehold i paragraf 6. Og så kommer vi tilbake til paragraf 39 i bispemøtet. Det er disse ting i sin helhet som gjør at vi stiller spørsmålstegn ved om demokratiet er for svagt utbygd. Vi kan ta paragraf 5. Den norske kirkes oppdrag blir ivaretatt i et tjenestefellesskap av frivillige, ansatte og vigslede personer. Det er det som står i dette forslaget. Vi syns at de kirkelige rådsorganene, menighetsråd, fellesråd, bispedømmeråd, kirkeråd og kirkemøte, er vesentlige for å ivareta kirkas oppdrag. Det er ikke tilstrekkelig å plassere disse i kategorien frivillige. De har en egen plass i utvikling og styring av kirka, og vi synes dette skal komme bedre til uttrykk enn det gjør i denne bestemmelsen. I de demokratiske styringsorganene mener vi derfor må være med i en sånn type opplisting hvis man skal ha det. Bare en liten ekstra kommentar der. Det er også et vesentlig kjennetegn med den norske kirke at vi har et så nært samarbeid med frivillige organisasjoner, og hele den nærheten og felles
identiteten nesten mellom frivillige organisasjoner og den norske kirke, det mener vi er så sentralt del å forstå den norske kirke, at kanskje må også det omtales i en sånn beskrivelse av oppdraget. Hvis vi kutter ut alle frivillige organisasjoner i den norske kirke, så vet de fleste at vi blir litt fattigere, for å si det helt forsiktig. Og det er ikke bare et slags praktisk samarbeid. Jeg vil gå så langt at det er nesten en identitet i den norske kirke, at oppdraget deles mellom frivillige organisasjoner og menighetsråd på mange lokale steder. I paragraf 6 så står det, og dette er en setning man må ta litt pusten i for å komme igjennom. Styring og ledelse av den norske kirke bygger på demokratiske prinsipper og skjer på alle nivåer i et samvirke mellom valgte representanter for og blant kirkens medlemmer og representanter for tjenesten nord og sakrament. Dette er en veldig innholdsfull setning som prøver å fange opp ganske mange vesentlige ting, og vi er ikke nødvendigvis mot denne setninga som sådan, men den kan leses og forstås på så mange måter, og den er ikke utfyllende beskrevet i høringsdokumentet på en, i hvert fall en tilstrekkelig måte, og den åpner for ulike tolkninger. Det mener vi er en svakhet ved et sånt type grunnlagsbestemmelse. Og den kan leses slik at den sidestiller kirkelig demokrati med tjenesten mor og sakrament på en måte som at det er to parallelle virksomheter eller to nødvendige sideordnede deler av virksomheten. Hvis det er slik, så utfordres prinsippet om demokratisk styring som det grunnleggende overordnede styringsprinsipp i Norske kirke. For prinsippet, sånn som vi forstår det, er at ansvaret for styring i Norske kirke er lagt til de demokratisk valgte organene, men hvor prestetjenesten er i styringsorganet, er representert og tar del i styringsorganet, og på den måten binder tjenesten mor og sakrament og rådsorganene sammen. Vi vil i hvert fall ikke ønske at denne bestemmelsen skal bli brukt som grunnlag for å si at vi har en dobbelt ansvarslinje. Det har vi for eksempel den måten å forstå den svenske kirkeordningen på, der prestetjenesten styrer på selvstendig grunnlag parallelt med demokratiske styringslinjer. Vi vet at det er noen som mener at det skal være sånn, og det må de gjerne mene, og det må vi gjerne ha gode diskusjoner i årene fremover, men det er ikke i kirkens grunnlag at dette skal bli på en måte kallet avgjort eller tydeliggjort. Vi vil på den måten at denne bestemmelsen ikke skal gi føringer for diskusjonen om fremtidig kirkeordning. Og så liker vi også litt dårlig at det begrepet styring og ledelse i denne sammenhengen blir litt uklar. Særlig hvis forståelsen av ledelse som en slags egen linje i forhold til tjenesten med ord og sakrament, det mener vi reiser noen krevende problemstillinger. Og så er det også en ny bestemmelse i paragraf 39. Og paragraf 39 snakker om bispemøte, og det som nok da fikk meg fra Ole Inge Bekkelund i stad, er at resten av kirkeordningen når det gjelder oppgaver for menighetsråd, fellesråd, bispedømmeråd, kirkeråd og kirkemøte, så er det lagt vekt på at nesten alt er akkurat som før i denne fasen. Vi viderefører og har videreført det meste av nåværende kirkeordning, men så nettopp da på de områdene det er noe nytt, så er det interessant. Hva er det som har kommet inn? Og da var prinsippet at intet nytt skal komme inn hvis ikke det er en helt spesiell grunn til det. Alle gode forslag om endringer i kirkeordningen har på en måte blitt satt på venterommet. Det er bare noen helt særskilte ting som har på en måte fått komme inn og endret på dagens kirkeordning.
Og da, en av de tingene som har kommet inn, en ny formålsbestemmelse for bispemøtet, hvor det heter «Bispemøtet skal utøve tilsyn med og pastoralt lederskap i den norske kirke, ivareta kirkens lære og teologi og fremme enhet i kirken og med andre kirker». Denne bestemmelsen altså ny, og den kan leses på forskjellige måter, men det som verdt å merke seg at dette oppgaver lagt til bispemøtet som kollegialt organ. Det at biskoper utøver tilsyn, det ikke noe nytt, og det står fast, og det ikke noe vi problematiserer. Det som vi oppfatter som nytt, at bispemøtet som kollegium starter, eller skal få et ansvar som tilsynsorgan, og også lurer vi på hva et kollegium som bispemøter, når de skal drive pastoralt lederskap, hva det for noe. Blir bispemøtet nå tildelt et nytt ledelsesmessig mandat, som går lenger enn dagens kirkelov? Kan det forstås slik at bispemøtet begynner å bli et eget styringsorgan, parallelt med kirkerådet, for eksempel? Kan det forstås slik at bispemøtet gis et slags kollegialt tilsynsansvar over andre kirkelige organer? Noen sier at da leser vi mer enn det som står der. Vi mener at dette likevel noe nytt. Og hvis det ikke noe nytt, så trenger det ikke å stå der. Da kan vi bare ha det sånn som det er. For bispemøtet omtalt som et samordningsorgan for biskopene, og det skal de fortsette med. Hvis det noe nytt, så må vi tydeliggjøre hva det nye er. Hvis det ikke noe nytt, så kan vi kutte ut. Vi foreslår derfor en ny paragraf 6. Det ikke sikkert at denne genial. Det ikke sikkert at den veldig bra, eller, men den peker i hvert fall en retning. Vi mener at det grunn til å være forsiktig med å gi signaler som kan forstås slik at det kirkelige demokrati svekkes. Vi mener at nye ordninger, slik som for eksempel ny formålsbestemmelse for bispemøtet, det må utredes og tydeliggjøres mye mer grundig hva det for noe, og tas med i en større sammenheng. Da foreslår vi at paragraf 5 utgår, for den sier ikke noe spesielt nytt og vesentlig. Og så foreslår vi en ny paragraf 6. Styring og ledelse av den norske kirke bygger på demokratiske prinsipper, og skal på alle nivåer være forankret i demokratisk valgte styringsorganer. Så sier vi noe om ledelse. Valgte styringsorganer med personal- og forvaltningsansvar skal ha en daglig leder som står ansvarlig overfor disse. Hvert sogn skal være sikret en ordnet tjeneste, mor og sakrament, og står under tilsyn av biskopen i det bispedømme sognet hører til. Prestetjenesten representert i de valgte styringsorganer etter nærmere regler fastsatt av kirkemøtet. Her mener vi fanger opp vektlegging på demokrati, vektlegger prestetjenesten, tjenesten med ord og sakrament, og vektlegger tilsynsansvaret for biskopen, og så kan hvordan vi organiserer disse, kan vi overlate til en god kirkeordningsdebatt senere. Og så kan bestemmelsen om bispemøte, den kan ligge og bli med i diskusjonen om kirkeordning, hvis man mener at bispemøtets mandat eller formål skal utvides, så kan man også gjerne ta den diskusjonen, men da tar vi også den når vi diskuterer kirkeordning, slik at vi ikke får en slags forsøksrett for endringer av bispemøte i forhold til andre endringsbehov som mange opptatt av. Så det en litt utfordring, for at vi i KA har sagt at den kapittel 1, den bør være kort og stram og tydelig, og da bør den kutte ut mange ting og ikke si noe mer enn absolutt nødvendig. Men etterpå at vi har sagt det, så får vi lyst til å legge til litt ekstra. Noen som har vært bort i noen tilsvarende dilemma, så vi kommer ikke unna at etter at vi har kuttet litt, så får vi lyst til å feie til litt. Og det ene vi har lyst til å feie til, det at i dagens kirkelov,
den har en, etter min mening, en veldig god innledning. Der står det noe formålet med kirkeloven, og den formålet synes vi kan ta med over, og så erstatter vi kirkeloven med kirkeordningen, og kan det stå, formålet med kirkeordningen er å legge forholdene til rette for et aktivt engasjement og en stadig fornyelse i den evangelisk-lutherske folkekirke i Norge. På den måten siktes det god kontinuitet mellom dagens ordning og framtidig ordning, og så uttrykker den overordnede formål med kirkeordning. Det er dette som er testspørsmålet. Bidrar ordningene våre til aktivt engasjement og stadig fornyelse i kirka? Da er det et viktig argument for å vurdere både bestemmelser og ordninger og endringer. Og så synes vi det er litt dumt at denne grunnloven ikke har uttrykket noen grunnleggende verdier for den organisasjonen vi er en del av og den virksomheten vi driver. Der kan man jo selvsagt tenke seg veldig mye, men her har vi da foreslått en formulering som prøver å fange opp mye av den grunnleggende verdien som blant annet har vært vesentlig når kirkemøtet har gjort vedtak som angår likestilling, inkludering, diakoni, samfunnsengasjement, som går gjennom kirkemøtevedtak, så er det noen ord som går igjen, inkluderende, likeverdig og likestilt fellesskap. Det sier noe om hvilke verdier som skal prege kirkas fellesskap. Det er ikke sikkert heller denne formuleringen er genial, men den setter oss på sporet til å prøve å uttrykke noen grunnleggende verdier som skal prege kirka. Det var det vi hadde av innspill til kapittel 1. Da går vi løs på det vi har av andre, altså kommentarer til andre bestemmelser, og de er da ikke, hva skal jeg si, tunge og avgjørende og, hva skal jeg si, krisefylte, men den peker på noen anliggender. Bakgrunnen for at den ikke er store og vesentlig er for at her er det i stor grad en videreføring av gjeldende bestemmelser, men det er gjort noen endringer, og da er det alltid lurt å ha et litt kritisk blikk på det. I paragraf 10 så har vi nå kommentarer til omtalen av kirkemøte. Vi er noe spørrende til noen bestemmelser om krav til medlemskap. Noe om uttreden av menighetsrådet. Og paragraf 39 allerede snakket om. Og så har vi noen kommentarer til medlemskap som ansettelser. Vi begynner med uttreden av menighetsrådet i valgperioden. Det å bli valgt inn i et menighetsråd, det er noe du ikke kommer unna. Du er nødt til å stille opp. Og uansett nær sagt hvor dumt du oppfører det, så kan du ikke bli kastet av menighetsrådet. Og det er viktig at ikke dem som blir valgt enkelt kan kastes ut av et flertall. Men så er det noen unntak, og det er noen unntak i dag, og så er det foreslått noen unntak også for fremtidig kirkeordning. Og de er identiske med de unntakene som, som gjør det mulig å kaste noen ut av et kommunestyre. Hvis du oppfører det usedvanlig dumt, og ikke bare dumt, hvis du bryter sentrale bestemmelser som rammer kommunen, så kan du bli rett og slett vedtatt at du må tre ut av kommunestyret. Og det er disse bestemmelsene som også er tatt inn her, og de er knyttet til valgfusk, til alvorlig tjenestefeil, brudd på taushetsplikt, skadeverk, vinningslovbrudd og annen økonomisk kriminalitet som er rettet mot kommunen. Og dette er da tatt inn på tilsvarende måte. KA mener at kirkelige forhold tilsier at også andre alvorlige straffbare forhold inkluderes, og det vi da særlig tenker på er seksuelle overgrep. Altså de som i rollen som valgt medlem i menighetsrådet gjør seg har brutt alvorlige bestemmelser på når det gjelder vold og seksuelle overgrep, de har brutt en sånn grunnleggende tillit som gjør at i sånne tilfeller kan vurderes om vedkommende ikke lenger kan sitte i menighetsrådet. Og hva skal man da ta med? Og da har vi forslag om at
i politiregisterloven, når man skal be om politiattest for å jobbe med barn og unge, så må man vise til visse, altså da er det, blir man testet på om man er dømt for ulike bestemmelser som er omtalt i politiregisterlovens paragraf 39, og de mener vi kan brukes også i forbindelse med det med utreden av menneskerett. Og dette handler om at de som er med et menighetsråd på en helt annen måte kommer nært menighetens indre arbeid og aktivitet, blant annet i forhold til barn og unge, mye større grad tettere på virksomheten enn det en vanlig kommunestyremedlem vil være i forhold til kommunens aktivitet og virksomhet. Når det gjelder kirkebyggforvaltning, så har vi også et innspill, og de som er opptatt av kirkebygg vil skjønne hva jeg nå snakker om. Det står nå i forslaget, forvaltningen av kirkene hører under kirkelig fellesråd, med mindre annet er bestemt av departementet før kirkeordningens ikrafttredelse, eller deretter av kirkerådet. Denne bestemmelsen åpner for at kirkerådet, og vel og merke ikke kirkemøte, men kirkerådet, kan nesten uten sperrer gjøre forslag til endringer av kirkebyggforvaltningen som vi mener er utfordrende. Sognets eierskap til kirka er ganske grunnleggende i Norske kirke, og at sentralt organ som kirkerådet kan på en måte hjemmel for å endre på vesentlige forhold her, er vi litt, skal jeg si, synes vi er en ubeskyttet formulering. Her burde det klargjøres mye tydeligere hva som er grensen for kirkeråd og kirkemøtets myndighet overfor sogna. Og dette handler om at det er opplagt at vi skal ha kirkemøte og kirkerådet som må vedta noen overordnede bestemmelser som også går inn på menighetsråd og fellesråd. Men dette skal ikke være uten på en måte visse sperrer eller uten visse grenser. Og denne bestemmelsen er sårbar i så henseende. Er det i paragraf 47, så er det en bestemmelse om krav til medlemskap. Bakgrunnen for det er at i dag så kan man stille, eller så skal det være krav på medlemskap som alle som er tilsatt i den norske kirke, med unntak av de som bare jobber med gravplassforvaltning. Så har vi fått en diskrimineringslov som sier at du kan ikke bare stille sånne medlemskrav uten videre. Medlemskrav må være saklige. Det skal være en positiv grunn til at du kan si at du som ikke er medlem i vår organisasjon kan ikke få jobb i vår organisasjon. Og derfor så er nå den norske kirke nødt til, når kirkeloven kuttes ut, så må vi ta stilling til, nær sagt for hver eneste stilling, om det kan stilles krav om medlemskap i Norske kirke. Og da har kirkerådet foreslått en slags fellesbestemmelse som sier det at alle stillinger som inneholder et ansvar for kirkens lære, der skal det være stilles krav om medlemskap. Vi mener rett og slett at det er litt for, for tynt. Vi har jobbet litt med den loven og hvordan den er tenkt, og den åpner litt mer på dette området, som gjør det mulig å ha en mer utvidet bestemmelse. Så vårt forslag er ved tilsettinger i kirkelige stillinger som er av betydning for å virkeliggjøre det norske kirkes formål, skal tilsettingsmyndigheten oppstille krav om medlemskap i Norske kirke. Det er for å unngå at det blir et for snevert utvalg av de som man kan stille krav om medlemskap i forhold til. Det vi blant annet tenker på er at lederstillinger som leder ansatte som har ansvar for kirkens lære, kan det også stilles krav om medlemskap til. Altså en sammenheng mellom de som arbeider i utøvende arbeid og de som er i lederstillinger eller andre, skal si, nøkkelstillinger som selv om de selv ikke direkte står i en forkynnersituasjon eller noe sånt, likevel er bærer av kirkas identitet og i sitt arbeid skal virkeliggjøre kirkas formål,
da kan det også være relevant å spørre om medlemskap. Så hadde jeg bare et par kommentarer til noe som står jo, medlemskap. Det er ikke en veldig stor sak, men den er litt prinsipiell interessant. Da i forslaget til ny ordning så sier Kirkerådet at for å bli medlem i Norske Kirke så skal du ha lovlig opphold i riket. Altså de som ikke har oppholdstillatelse eller papirløse flyktninger eller andre som ikke har kommet under betegnelsen lovlig opphold i riket, kan heller ikke bli medlem i den norske kirke. Vi mener da at selvstendigheten fra staten, som den norske kirke nå prøver å trene seg opp i, må kunne bety at vi kan stille andre medlemskrav enn den staten ønsker at vi skal ha. Og hvis en menighet ønsker å gjøre til medlem noen som ikke har lovlig opphold i riket, så mener vi at av kirkelige, menighetsmessige grunner, så kan man si ja til det. Det betyr ikke at vedkommende må eller har grunnlag for å være støtteberettiget medlem eller tilfredsstille kravene som medlemskap i forhold til noen formelle ting, men det må skjelnes mellom hvilke medlemskrav vi har som kirke, og hvilke medlemskrav til medlemmer som staten kan sette. Dette er allerede etablert praksis i mange frikirker. De må levere medlemslister når de skal få økonomisk støtte, men den lista trenger ikke være identisk med den de behandler som medlem i den lokale menigheten. Ja. Da skal jeg bare si noe om videre håp for prosessen. Og da er vi inne på nesten det som var innledningen til Halvor Norheim i starten. Jeg tror det er viktig at vi i dette arbeidet, både med denne saken om kirkeordning og det fremtidige arbeidet, anerkjenner interessespenninger og ulik ståsted og ulik perspektiv, men vi må finne måter å håndtere det her på, og diskutere det på, og beslutte det på, som bidrar til at det skaper tillit og anerkjennelse. Bidrar til å skape en type lagfølelse, uavhengig av om man får gjennomslag for det man mener eller ikke. Og det er ikke en enkel jobb, det må tenkes grunnleggende på det hele veien. Tydelighet på uenighet, tydelighet på at man kan jobbe sammen og skape tillit på tvers av uenighet. Så er det andre er at det er viktig at denne saken blir håndtert på en måte som skaper gode prosesser, godt grunnlag for arbeid med ny kirkeordning. For dette er ikke en ny kirkeordning, den er ny i den forstand at det er nytt at vi kaller noen kirkeordning og ikke er lov. Men hvis vi skal mene med en ny kirkeordning at vi er grunnleggende organisert på en annen måte, så må det komme som et resultat av et arbeid som nå Kirkerådet varsler at de skal igangsette. Og da må denne saken bli et godt trinn i det arbeidet. Og det siste av mitt lille håpsavslutningsord, at kirka må hele tiden finne den der gode balansen mellom å ta vare på tradisjon, og så må vi samtidig tenke fornyelse, og disse to er like viktige. Denne forslaget her har hovedtyngdepunktet sitt på tradisjon. Den sier at det meste skal være som før, og det tror jeg er lurt akkurat nå. Og samtidig så må vi nå også ha et godt grunnlag for å jobbe med en fornyelse av kirkas organisasjon. Dagens organisering er langt ifra optimal, men den skal vi nå leve med i en... Kristin Gunnleksrud Aarm sa i dag at vi må regne med å leve med den i 3-4 år til, og da har vi håp om at det er noe nytt på plass. Da sier jeg takk for meg.